Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er min, og i dag så skal vi spille et helt nytt game mode som Hypixel har lagt ut, som heter Turbo Kart Racers. Det brakte ut i går, så jeg er superspent på å prøve det her nå. Jeg har prøvd det selvfølgelig før, jeg har ikke prøvd det før, men jeg har spilt det. Jeg spilte det i går kveld sammen med en kompis, og det er faktisk ganske likt som Mario Kart. Jeg synes det var en ekstremt artig game mode, så tenkte jeg, nei, det her skal jeg recorde, det her synes jeg var kjempeartig. Så yes, vi skal nå gå til play. Her er det, så har vi masse karts her som vi kan, jeg tror i hvert fall noe vi kan kjøpe oss. Skal vi se, kommer jeg til en kul igjen. Den blåen her var ganske heftig da. Den der var kul, og den svarten der, den var veldig kul. Ok, men skal vi se nå. Mechanic, right click, skal vi se nå. Ok, roll for a part, rip part crafter, kart customizer, racing suit, helmet, junkyard, horn selector, particle, trail section, card skin selector, den skal jeg på. Jeg vil ha den grønne der. Yes, man vil kaste penger. Yes, ok, sweet, og så står det masse sånn how to boost, og walk forward to accelerate, og walk backward to brake, og sånn. Yes, men uansett, vi skal bare hoppe rett inn i, så skal vi se om vi får til å begynne her. Wow! Turbo Kart Racer, så får vi en sånn skikkelig kul liten bil også. Se her. Ah, den er ikke så kul. Dritfett, wow. Og nå starter vi å dø. Ok, vroom, så tar vi space for å tut. Tut. Liten sånn, pip. Set, go. Ok, kom igjen, vi skal gå i FM-modus her nå, så skal vi spille sånn her. Ok, så får vi en sånn liten mysterybox her. Hva får vi? Vi får en shiny star. Ok. Ja, ok, jeg har taken lead. Jeg vet ikke hvor jeg skulle noen, jeg bare tror i hvert fall jeg gjør noe. Ja, jeg fikk noen snøballer som ikke har anelse på hva jeg skal gjøre med. Var veldig ekkelig å spille FM-mode. Wow! Nei, hva skjer da? Andre gang bra jo. Det er ikke kult. Nå er jeg på siste plass, tror jeg kanskje. På 7. plass, 6. 7. plass. Ah, det var jo trist da. Ok, Notch's World, hva gjør vi her? Has been hit by your, ok. Men jeg forstod ikke veldig mye da. Åh, men herregud da, han tar jo meg. Åh, ok. Her får vi en blomst av slag. Får vi noe mer til? Wow. Det var ekstremt vanskelig å styre meg, for det skal jeg. Det var veldig vanskelig. Men, vi får komme oss videre nå. Så kan vi booste vi. Wow. Åh, vi får jo mye fortere, vet du. Det var løp 1. Jeg tror det, nei, løp 2 faktisk. Men jeg tror faktisk det er løp av, jeg vet ikke hvor mange løp det var. En liten booster mushroom også. Og skal vi inn her, wow, der ja, skal vi ta en sånn her, skal vi gå ut av FM-modus her nå, skal vi prøve å styre en sånn her sånn, så kjenner det blir litt bedre. Ja, så har jeg tatt en bombe også. Og der, nå første plass også, sweet. Og en liten slitt banan her, skal vi bare komme oss bort her nå og få den der, herlig. Yes, skal vi, ok, skal vi se nå, hva får vi nå, vi får en green missile, og da kan vi, ja, vi bare skyter bakover. Jeg ser vi har kommet ganske langt frem her, og det er superflott. Skal vi få boosten her også? Tror vi i hvert fall boost. Ja, og der kommer vi. Å nei! Jeg må hit på my college GOF Blue Torpedo. Ok, vi må virkelig prøve å komme oss litt andre fortere fremover her nå. For nå ser jeg han er rett bak oss. Det er han heter Nathan 44 game. 44 spill. Og, ja, han er rett bak oss her nå. Åh, vi ser en bombe her. Sweet. Ja, ta ham ut den. Håper vi traff noen. Så går vi gjennom her. Ja, sweet. Det klarte vi. Så skal vi ta en mystery box. Wow, så hopper vi her nå. Og da får vi en rød missil. Ok. Kan vi skyte den bakover? Ja, jeg vet ikke. I don't know. Vi fikk en snøball også. Ja, vi skal skyte den på dem, så da blir de liksom slow down. De liksom går saktere. Jeg får en bombe. Ok, jeg slipper ut den. Og så skyter jeg meg med snøballene sine. Nei! Åh. Og en rømmesil. Der, halla! Woo! You've taken the lead! Ok. Får hun her nå. Jeg håper vi får den bra. Nei! Kan du ikke gjøre sånn? Du skjønner mange andre år da. Håper ikke det er det siste løpet. Vær still, så gikk det.
Nei, det var siste løpet, og vi kom jo... Åh, nei. Er du seriøs? Det var siste løpet. Og vi kom på tredjeplass. Er du seriøs? Nei. Vi gav oss 200 experience for one hour online, en time på. Men det har ikke vært. Det har ikke vært en time på laget. Jeg har vært i 10 minutter, kanskje. Men åh, det var trist, altså. Åh, her kom jeg på førsteplass i karten og få en sånn ting som at jeg fikk bli skjøtt opp, så... Nei. Ja, men uansett, vi fikk en bronze trophy her, som ser her. Vi skal komme oss på førsteplass, på tredjeplass her nå, siden vi fikk en bronze. Oi, hva skjer nå? Åh, der, sånn ja. Der fikk jeg bronze. Han fikk silver da, må han gå dit, på andreplass. Ok, da er vi på et splitt nytt map her nå. En litt nytt map her, med en fly og hele pakka her, så... Hva faen skal det stille fly også? Så vi skal prøve mappa her nå, vi skal kjøre her nå, og så skal vi håpe på lykken, så kommer vi inn. Og litt rønn i lenger nå, åh, det er... Oi, wrong way, så plutselig. What? Ok, yes, vi er på tredjeplass, vi er på en solid tredjeplass nå, håper virkelig ikke... Wow! Rett crash, og det... Serveren legger jo! Serveren legger! Ah, det er jo trist da. For en boostermushroom her også, skal bruke den etter meg her. Åh, wow! Wow! Nei, datt vi ned her? Nei! Seriøst? Steike, jeg kommer fort her. Er du seriøs? Kommer vi helt ned dit? Det er jo kjempelang unna. Ok, bare kaste noen snøball her da. Det er serveren her til Hypixel her. Den legger jo den nå. Ikke bra, ikke bra. Oi, en booster. Skal vi ta... En grønn missil. Så bare vi skjøter rett. Det var det. Og en blå torpedo. Jeg vet ikke helt hvor den går han egentlig, men... Oppe virkelig den går til den der den skal være, I guess. Wow! Der! Tror jeg var litt sånn... Kom dit, just for fun. Eller bare kjørte rett forbi. Ja! Det er så mye... Det er så mye rart her! Nei! Min! Danger! Ok. Vi må få tak i en sånn her. Wow! Wow! Her er feil fort her. Ok. Hvor er vi nå? Vi er på... Åh, ok. Her er flyet. Ok. No! Nei, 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 nei. Og en snøball. Vi bommet på alle sammen. Vi bommet på alle snøballene. Nei! Vi må bare sammen. Åh, ok. Så vi ser nå. Vi må klare å vinne her. Vi må klare det. Vi ser nå. Han er litt sånn lurefaksen igjen her. Vi er på fjerdeplass. Det er jo bra. Det er bra. Vi ser nå. Hva får vi nå? En buss med sjøm. Busses litt igjen. Åh, han får rett på bananskallet. Sweet, da har vi kommet nesten til lesen her på tredjeplass, og han fikk en boostmushroom til seg søsen nå. Det er ikke så veldig bra, men vi har altså vel, vi skal prøve å komme oss litt lenger bort her nå. Vi får med den der, den ja, nei, what? Jeg tror jeg tok den der. Ja, ok, ok. Vi ser nå, kom her, oi, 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 støyke. Der. Jeg tror vi kan fikk en boostmushroom nå. Nei, vi kom på andreplass, jorn! Vi vant ikke gangen her heller. Åh, det var så nærme. Det var så nærme. Vi klarte nesten... Åh, det er nærme hele tiden, altså. Det er nærme hele tiden. Og det er jo som bare det, vet du. Superartig. Kjempeartig game, og denne er verdt å prøve ut, altså. Denne er verdt å prøve ut hvis du er glad i Mario Kart og sånn. Åh, ok. 5 sekunder igjen. 4, 3, 2, 1 og 0. Sånn. Da fikk vi en silver trophy. Vi har faktisk plassert oppe her også. Det var litt sweet. Plassert oppe her, sånn. Der! Herlig! Får vi en silver, ser at han har gullet der. Så er det bronsjen her på tredjeplass sikkert, hvis han fikk bronsje her. Nei, men det var superartig altså, å spille Turbo Kart Racers, det var superartig. Så jeg må si tusen hjertelig for å stå opp i videoen, du får klikke en tommel opp, du får kommentere, du får abonner, og så snakkes vi med en splitt ny video i morgen. Mitt navn er Roman, ha det bra.